Programmet presenteres med sikkerhet levert av PC Support. Velkommen til Gullkysten. Du har kanskje stupt ut i et basseng en gang og kjent klor rive deg i nesa. Det kan bli en slutt på det nå. Vi ute hos et selskap som heter OxylClean, og med oss så har vi daglig leder Thor Petter Eriksen. Vi kan ikke unngå noen få fremmedord i dette intervjuet, Eriksen, men la oss prøve på et folkelig vis å forklare hva dette produktet dere med å utvikle for noe. Vel, Oxyl Pro jo en basert på hydrogenperoxid, som egentlig vatten og oksygen sett sammen. Mm. Og det som jeg har gjort da, eller sammen med i England dette, det at det innkapslet i en gel. Mm. Det betyr at hydrogenperoxiden inni denne gelen. Virkestoffet pakket på en måte inn i en... Det pakker en matkvalitetsgel. Mm. Og den gelen reagerer da på bakterier, virus og sånne ting som en aktivator. Og da slipper den hydrogenperoxiden ut og begynner da å drepe bakterier og virus. Dette er da en kjemikers våte drøm å få til. Dette har de prøvd ganske lenge. Det dreier seg altså om å desinfisere vann. Mm. Ikke sant? Fjerne bakterier fra vann. Ja. Og i den prosessen så har det til nå vært vanlig å bruke klor eller andre lignende kjemikalier da. Og det det dere nå vil prøve å erstatte med et virkestoff som ikke forurensende i naturen. Ja, det stemmer. Altså klor, det virker jo i selve vattnet. Men klor er jo forurensende. Når det gjelder da Oxyl Pro eller hydrogenperoxiden vår da, så tar den og fjerner bakterierreire seg inn i røyren og samtidig bakterier i selve vattnet. Og dette er helt unikt. Det er ikke noe annet produkt som klarer det i dag. Men hva skjer, hvilken kjemisk reaksjon er det som gjør at dette stoffet dreper bakterier uten at det selv er skadelig? Ja, det er jo en oksidering som vil skje mot bakteriene og viruset. Så når det treffer det, så er det en pH der som gjør at bakterien ikke klarer å takle det. Men når den reaksjonen har skjedd, så går produktet... En pH betyr altså en syreholdighet. Ja, en slags syreholdighet, ja. Når det har skjedd, så går vår produkt over til vatten og oksygen. Ja, så det deler seg opp igjen i det opprinnelige vann og oksygen. Ja, det stemmer. Mm. Mens klor, derimot, vil jo da dele seg opp i andre ting, så du aldri blir kvitt. Det er jo, du har selv vært inne på at det høres litt for godt ut til at folk tror helt på det. Denne ideen var det opprinnelig et nederlandsselskap som hadde. Hvordan kom du i kontakt med dem, og hvordan havnet dette, eller i hvert fall markedsføring og salg av dette produktet her på Karmøy? Det er en litt morsom historie sånn sett, for jeg kom jo bort til en legionella-test som folk nærmest kan gjøre selv. Du tar vatten fra dusjen opp i en graviditetstest lignende, og du får svar på 25 minutter. Hvorvidt det legionella? Ja, om det legionella eller ei. Men det som skjedde da, at spørsmålet begynte å komme, hva gjør vi hvis vi finner legionella? Mm. Og da var jo svaret, da bruker du klor og varmt vatten. Da kom jeg over en doktoravhandling som sier at det fungerer ikke. Det er på grunn av at varmt vatten og klor fjerner ikke biofilmen inni rørsystemer. Så da begynte jeg å lete litt, og da kom jeg over det engelske firmaet, sette meg første flyet, mer eller mindre, over til de, begynte å snakke med de, og det var et lite familieselskap, og jeg skrøtte vel på meg at dette kan jeg gjøre noe mer med, vi kan utvikle det videre. Jeg så jo mot oppdrettsnæringen og andre plasser og egentlig segmenter som de ikke hadde tenkt på, og da gidde de beskjed, ok, ta det med deg ut i verden og få det til. Ja. Så du ble enig, altså de hadde utviklet et produkt, det er et engelsk-nederlandsk selskap vi snakker om da, opprinnelig, og så vil dere nå være med å videreutvikle det produktet, og også markedsføre det ute i den store verden da. Det har flere bruksområder, vi har snakket om rensing av vann,
Det er et stort bruksområde ja, som det, for dette produktet. Det er et kjempebruksområde, og hvis du da ser på FN og målsettingen deres 2030, så er jo en av målsettingene å kun bruke bærekraftige produkter. Og vi er jo da invitert inn der, på grunn av at vi har et bærekraftig produkt, så kan det erstatte ca. 200 milliarder liter biocider, som vi kaller, så de brukes årlig i dag, så forurenser. Det kan vi erstatte. Mm. Og som sagt, vårt blir bare til oksygen og vatten. Mm. Og samtidig så er det jo i ett segment så utmerker seg voldsomt, og det er jo i kylling, eller oppdrett, kyllingfarms. Det har vi nettopp testet i India, hvor de normalt bruker antibiotika. Da tog de et skur med vanligt antibiotika, sett med Oxylpro. Resultatet var normalt med antibiotika, så har de en dødsrate på over 10%. Med Oxylpro var det under 4%. Fôrbruken gikk ned med 5-6%. Vektøkningen skjedde med 12%. Og da er det vannet dere renser, vannet kyllingen drikker, men også omgivelsene kyllingen befinner seg i. Ja, hele poenget er jo at så lenge du får rent vann, så trenger ikke magen konsentrere seg om bakterier og sånne ting. Mm. Og det betyr at maten han eter tas opp helt korrekt. Så du får utnytte mat eller foren da på 100%. Ja. I Norge så produserer vi kanskje mer laks enn kylling, men, og det har også vært et bruksområde da, som dere har beveget dere inn på. Ja, lakselus og rensing av laks. Ja, du kan si, vi skal ikke snakke for mye om laks og lus enda, men det kan si at vi har tatt noen tester med, la meg si det så, den bedriften var ikke hadde aldri sitt på maken. Det var ufattelig bra, men det blir litt patent sannsynlig, sånne ting der. Samtidig så er vi i de tre slaktebåtene i Norge, Norwegian Gannet som den mest kjente, hvor det med listeria er jo ikke noe de ønsker å ha ombord, og det bruker de også pro mot listeria med kjemperesultater der også. Samtidig det er en bakterie, listeria. Ja. Mm. Samtidig så er det i settefiskanlegg, klekkeri, hvor man har testet. Det er vi litt på teststadiet akkurat nå, men samme gode resultatene. Mm. Sånn at også matproduksjon altså kan være et bruksområde for dette her. La oss gå litt tilbake til dette med rensing av drikkevann. Vi hadde jo nylig en medieomtalt dramatisk situasjon på Askøy. Mm. Er det typisk for drikkevannssituasjonen i norske kommuner, at det går bakterier, og så har man da konvensjonelle metoder til å rense? Ja, altså det som er typisk, det er at de har ikke så god kontroll ifra drikkevannskildene til sluttkunden, altså oss. Ja. Der har de voldsomt dårlig kontroll. Røren altså? Røren, ja. Og når det da kommer uventet bakteriekilde, så klarer ikke den kloren som de har i dag å fange det opp. De klarer ikke å drepe det. Og da kommer kokeversler og det som verre er. Mm. Med vårt produkt da, for å unngå at dette skjer, så har vi utviklet et system, 24/7 overvåkingssystem. Så hvis det kommer noen uventet bakterier inn, så har vi en sensor som gir beskjed til doseringssystemet, så øker doseringen for å helle det på det nivået det skal være. Samtidig så sender det melding til driftsansvarlige, at det er et eller annet dere må undersøke. Mm. På den måten så vil det ikke få noe kokeversel, du vil ikke få syke folk. Folk vil ikke i verste fall dø. Nei, nettopp. Dette er jo et stort problem internasjonalt selvfølgelig. Jeg leste et sted at det er 1 million mennesker som blir syke hvert år av urent drikkevann. Tallet er nok mye høyere. Mm. Hvordan er det dere har et produkt som dere etter hvert har fått godkjenning for ved ulike godkjenningsinstanser, og som dere nå er klare til å markedsføre. Men så sier du at dere er små, det er vanskelig å bli trodd. Forklar litt av de økonomiske problemene som er rundt selskapet nå, i oppstartsfasen her. Ja, altså
Till begynna med så trodde man att med ett sådant produkt så skulle det vara ganska enkelt att få det in i marknaden. Mm. För på grund av, det ger ju det lite spör, det är i händelse till miljö. Det ger jobben, BR eller klorin. Så man trodde egentligen att detta var våldsamt enkelt. Men så är det alls inte. Med kemi har inte någon namn ute i marknaden. Med kemi produkt och det är ju 100 andra också har ett produkt. Mm. Kin är bäst. Men det som vi har som otrodde, det är en NSF-certifiering with no claims. Det betyder att... Ja, vad innebär det att ha en sån certifiering? Alltså det är gysla viktigt för den går ju under en testprocedur så är sinnssykt hög. Mm. Det blev gjort i Amerika då. Och när det då säger with no claims så betyder det att de produkterar jobben men de kan inte finna något som helst skadliga biverkningar efterpå. Nej. Och hvis du gör det samma med klor så vill det sannsynligt bli en bok om claims. Och då trodde vi ju med att när med O kommer det. Alltså biverkningar då? Ja. Så, eller möjliga biverkningar ja, så var det en no-brainer. Men igen, alltså man blir liksom inte hört skickligt men nött för att bevisa det. Mm. Gång på gång med sykehus, de trodde inte på oss. För det kan också vara så som så med... Med vannkvalitet då, och bakterier? Ja, alltså speciellt gamla sykehus som mycket rör, krinkelkrokar som man säger, och det samlas upp. Så ja, det är nog en plats där de sliter med att ta en liten där, att det är en avdelning, jag ska inte säga hur, men 20 år med legionella. Vi fick chansen, inte en dag så var det vecka. De trodde inte på det, så det var väl en labb då, så att de nektade på detta. De tror de testade en gång... eller par gånger i morgon i ett halvt år för det gick upp. Så nu har vi fått flera sykehus. Mm. Så de tror på det nu? Ja, det är ju inte. Och där kan det gå att säga att de har övervakningssystem där. Med sensorerna som allerede begynt. För det är risikoklass 1-bygg. Mm. Mm. Så där må de liksom ha lite kontroll. Och det är ju helt nytt för dem. Att det har de inte haft för. Nej. I ett marked så är det ju inte bara konkurrensdyktighet av produkter som är det, men också pris. Mm. Vad är prisen på detta produkt i förhåll till konventionella desinfektionsmedel? Ja, alltså hvis du tar literpris och samling så är det ju sky high högt. Ja. Men hvis du tar allt under ett så är det mycket billigare. För du får så mycket, du kan säga många hamnar på sykehus, alltså de brukar ju tjänster, det kostar. Kommunerna må idag spyla systemet sitt 2-4 gånger i året. Många folk i arbete, här tränger du inte göra det. Du gör det en gång, så är det nog. Plus det är inte något korrosivt. Säg svämmebassänger, tak har dotter ner, ventilation alltså, korroderar. Alltså du snackar om det? Ja, mm. Ja. Ventilation som korroderar, ventilar blir röjlagt. Här är det ingenting så att. Mm. Så du får det ända på maintains skulle jag säga, alltså vedlikehåll. Mm. Det är inte vedlikehåll med detta här kostnader. Nej, jag skjønner. Och för kyllingen så jag var lite inne på, de sparar fort en krona per kylling och det kostar de 3 öre. Mm. Men så är det nu i en situation där ekonomin är lite ansträngt. Det är lyse utsikter, men i ögonblicket är ekonomin ansträngt. Vad gör du för att överleva den fasen? Ja, först och främst kan jag säga att optimismen min är ju lite högre när jag startade. Så det var våldsamt viktigt för mig att ha kompetens på plats och ansätta sådana folk. För jag har inte den själv. Och jag trodde ju rätt och slett att det var en våldsamt enkelt för ut i marknaden, men så är det inte. Som jag måtte jobba mot myndigheter och jobba oss in så att de går ut och fortäller att det är detta produkter som gäller. Mm. Det är ju nog i färd med att ske, helligvis. Men på den tiden så har det ju kostat mycket pengar. Som bedrift så hade ju nog är det inte något så fara, men det är klart för dig ansatte permittering och såna ting. När man nå fick julanyheten i FN att kan bli tatt upp med dig och få lov att segla under deras flagg för det har checkat allt man har och syns ju det är helt otroligt bra. Så fant man ut okej, men man måste hämta pengar för man må bli mer professionella. Det är på jakt efter externa investorer. Så då må vi ut och hämta rätt och slett mer pengar. Hvordan går det då?
Nej, alltså akkurat på en vecka så var det mest 900 000 in. Och jag vet ju att det är en del större aktörer som ska in. Så nu blev det akkurat idag släppt ut på deal flow. Ut på det öppna marknaden på en måte. För man tar ingen chanser. Talk is cheap, som jag säger här. Så det folk säger, det kan vi inte stola på. Så därför släpper man det ut egentligen. Och sats på att en vanlig man i gato är med och stöttar detta här. Nå är det ju flera möjligheter, flera handelsplattformar för att börsnotera små, lite uförlösta sällskaper som man nästan må kalla det. Har du varit inne på tanken om att benytta den typen av möjligheter? Man har inte det alltså. Nej. Det har man inte. Men det som ger lite mer nå för att bli mer professionell är att man har hämtat in externa sällskap som är professionella i förhandlingar, i kontrakter. Så om jag ska ut i utlandet nå så är det professionellt. Det är jag, så detta är jag duktig nog till. Det må ju bara inrömma. Men man är professionella. Får man komma upp i den professionella... Vi är inviterat in till den professionella eliten nå i genom FN. Då må man vara det också. Ja, jag må bara önska dig lycka till vidare, Tor Petter Eriksen. Tack ska du ha. Guldkysten är tillbaka igen nästa vecka med nya gäster, nya spännande teman, nya spännande bedrifter här längs Guldkysten, så på gensyn. Programmet presenteras av PC Support, din IT-partner på Sunnmøre.